Mitt navn er Emma, og i dag skal jeg ha en ny ulempevideo! Så i dag skal jeg ha en video om ulemper med mensen. Og jeg må bare si dette her, er du en gutt på sånn 10 år som ikke tåler å høre om kvinnens natur, så ikke se det videre på denne videoen her. Og til dere nye på kanalen min, hallo og velkommen. Ikke glem å abonnere på kanalen min mens dere er her inne. Og gjerne skru på den der varselsymbolet, så får dere varsler hver gang jeg legger ut en ny video. Hvor flott er ikke det? Så i dag skal jeg som sagt ta en video om ulemper med mensen. Altså, jeg fikk så bra respons på ulemper om store pupper, så da tenkte jeg hvorfor ikke fortsette med noe lignende. Jeg elsker å lage videoer som er litt sånn ungdomsrelatert, og det virker som om det er noe dere virkelig elsker å se på. Så da skal jeg bare fortsette. Om dere ønsker flere slike ulempevideoer, så gi videoen en tommel opp. Og hvis dere har noen spesifikke forslag til hva slags videoer jeg kan lage, så gjerne kommenter det under, eller send meg en snap på YouTube-Emma. Dere må også huske å følge min offentlige, vanlige Snapchat-profil. Der kan dere følge MyStory-en min, men hvis dere vil ha kontakt med meg, så må dere legge til YouTube-Emma. Så jeg har prøvd å komme på så mange punkter som mulig, så da kan jeg egentlig bare sette i gang. Nummer 1. Du blør fra kjeden. Trenger jeg å si noe mer? Nummer 2. Det er sinnssykt dyrt med tamponger og bind og alt man trenger til når man har mensen. Sjokolade også er kjempedyrt. Altså, hva skjer med at det koster 50 kroner nå? Men jeg synes uansett at det burde vært gratis. Altså, vi kvinner har ikke valgt at vi skulle ha mensen. Det burde vært en sånn gratistamponger.no. Finns det? Sånn som gratis kondomer. Hvor smart var jeg ikke der? Vi burde uansett få det gratis, for det er dyrt, og vi har ikke lyst til å kjøpe det. Men vi må. Nummer 3. Mensensmerter. Åh, det er det verste i hele verden. Altså, jeg slet skikkelig med mensensmerter før. Jeg hadde det så vondt at jeg kunne kaste opp på smertene. Jeg gjorde det en gang, rett før gymmen på skolen. Jeg hadde så vondt at til slutt så bare kom alt opp. Åh, det var ikke noe digg, og jeg hater mensensmerter over alt på jord. Altså, jeg vet at det er mange jenter der ute som kjenner seg igjen, og jeg sier det at man orker ingenting, man bare ligger inne, gjerne med vannflaske på magen, og synes synd på seg selv, spiser kanskje litt grann sjokolade og gråter litt grann. Altså, det er hell in the world. Det er helt forferdelig. Men jeg kan bare si en ting. Jeg sier ikke sånn start på p-piller fordi alle burde gjøre det, men etter at jeg starter på p-piller, så vet jeg når jeg får mensen. Man kan også hoppe over mensen, men man skal ha mensen sånn innimellom, i hvert fall. Men uansett, det viktigste av alt, jeg mistet mensensmertene mine, eller de sinnssyke mensensmertene mine. Jeg får aldri så sinnssykt vondt i magen lenger, sånn som jeg gjorde før, da jeg bare ikke orket å gjøre noen ting. Jeg var bare lam i 3 dager. Så det er jeg så takknemlig for. Jeg har selvfølgelig litt mensensmerter innimellom. Og så blør jeg heller ikke så mye, så jeg er så glad for at jeg starter på p-piller. Man starter jo også på p-piller for prevensjon, for de som ikke vet hva p-piller er, og ikke blir gravid, så det er liksom ikke bare for mensens del da. Altså, p-piller er p-piller. Nummer 4 er når det gjelder sånn svømming og bading. Nei, det er kjempeskivt, fordi at enten så har man mensensmerter og man orker ikke å bade, ellers er det bare fordi man blør sinnssykt mye og er redd for å liksom blø igjennom. Altså, man har omtrent ikke noe på seg når man er ute og bader, bare en liten bikinitrus eller badedrakt. Så det er ikke så veldig kult hvis du liksom blør igjennom, og så bare står du der på stranda, og så bare kommer det fossere blod nedover beina dine. Men altså, ja, det finnes tamponger. Det går fint å bruke tamponger når du bader, men altså, man kan jo blø sinnssykt mye for det, og så trenger det seg igjennom, og så blør det igjennom. Og hvis ikke det er snakk om det, så kan det jo faktisk den tampongtråden, det er en ulempe. For plutselig så har du liksom glemt å legge den liksom innenfor i trusa di, eller på en smart måte, ikke sant? Så plutselig så syns tampongtråden liksom mellom beina dine. Det er flaut. Så jeg bare sier dere, jeg bader sånn omtrent aldri når jeg har mensen. Egentlig mest fordi at jeg bare føler meg kjempeukomfortabel og stygg og ekkel og alt sånt der. Når jeg først har det, så vil jeg liksom ikke være nesten naken når jeg har mensen og blør. Altså, nummer 5. Brannbil. Er du gammel nok, så vet du hva brannbil betyr. Altså, det er ikke så veldig kult å kjøre brannbil. Det er veldig grisete, så jeg vil si det er en veldig ulempe å ha mensen når du har en kjæreste eller sexpartner, eller ja. Nummer 6 er det selvfølgelig punktet der jeg sier blø igjennom, bare generelt blø igjennom. Tenk å ha på deg hvite bukser, og så blør det igjennom. Det er verdt for ille. Men også bare, blø igjennom, det er så
så ubehagelig. Og det kan bli kjempeflaut hvis det skjer på et offentlig sted, at noen ser deg eller sånt noe. Men du kan også være hjemme alene, og du bare føler deg liksom så ille om deg selv. Ikke sånn at det er din skyld, men det er sånn, er ikke komfortabelt. Det er sånn, det er ikke komfortabelt å tisse på seg. Hvorfor skulle det være komfortabelt å blø igjennom? Dere skjønner the point, ikke sant? Neste punkt er mensen ødelegger undertøy hvis du blør igjennom, eller ja, det kan bare komme en bitteliten flekk også. Det er kjempeirriterende. Er man også ute, og du bare blør litt grann, og håper det er en hvit truse, og ikke rekker å dra hjem og kaste undertøy rett på i vaskemaskinen, fordi du er på skolen i 4 timer til, ikke sant? Så ødelegger undertøy, det er kjempeskipt. Neste punkt, dette er litt disgusting, hvis dere ikke er jenter og kjenner dere igjen. Brun utflod. Jeg mener ikke å skremme dere hvis du er en jente nå som enda ikke har fått mensen. Men hvis du sitter der og, åh, jeg har så lyst til å få mensen. Nei, du har ikke lyst til å få mensen. Men som sagt, brun utflod, det er en ulempe fordi det er disgusting. Altså, det er så, man skulle nesten tro at man driter på seg. Jeg har faktisk lest i forum der jenter er sånn, jeg tror jeg bæsja på meg liksom fra skjeden, og det er sånn, hei girl, det er brun utflod, det er helt naturlig. For dere som ikke vet hva brun utflod er, så er det vanlig utflod blandet med litt grann blod, så blir det faktisk brunt. Det der får man gjerne sånn rett før man får mensen. Det er egentlig ganske kjekt, for da er det sånn, ok, nå er jeg på vei til å få mensen, så da kan jeg huske på å ha noen tamponger og sånt nå i vesken. Jeg trenger egentlig ikke tenke på det nå lenger, stå på brettet mitt når jeg skal ha mensen, så... Men til dere som ikke går på det, så er det ganske greit å vite når du får brun utflod. Mensen er rett rundt svingen. Og så får man også gjerne det på slutten av mensen, så da kan man tenke sånn, yes, nå er jeg on the end, liksom. Nå er det på vei til å gå over. Men det er dritekkelt, det er det, og da kan man jo selvfølgelig bruke tamponger og truseinnlegg og sånt nå, men fortsatt ekkelt, men helt naturlig. Ok, neste punkt. Er det lov til å le litt grann? For dette her er jævlig irriterende, men også litt funny hvis man har noen bra historier om det. Det er mensen-tsunami om morgenen. Ja, for når man har sovet, så kan det hende at hvis du har blødd veldig mye om natten, så har det bare samlet seg mye opp. Både sånn, hvis du har brukt tampong, så har den kanskje tampongen blitt fylt opp, og så er den egentlig på vei til å liksom blø igjennom og sånt nå. Men hvis du ligger stille hele natten da, som jeg ofte har gjort og sånt nå, og også med bind, så ligger det litt stille, og så fort du reiser deg, så bare... Så kommer alt blodet. Og det er jo så gøy! Å, herregud, jeg har bare de teiteste historiene, fordi det her... Det skjedde meg hele tiden når jeg hadde mensen, før jeg startet på p-piller faktisk, fordi nå blødde jeg mye mindre, men før så blødde jeg ekstremt mye, og så det er sykt mye menssmerter. Så når jeg pleide å stå opp, så var det liksom om å gjøre, og bare unnskyld meg for at jeg sier det rett ut, holde meg i skrittet, eller så jeg på håndklå natten, så tok jeg et grep håndklø, liksom rett opp i, ja, dro det opp med skrittet for å liksom holde igjen. Ellers kan man jo bruke dyna eller sånt nå. Og så spurtet jeg etter do. Fordi hvis ikke jeg holdt igjen noe der, så bare kom tsunamien. Og liksom tsunamien kom også når du satt. Når jeg satt meg ned på do og sånt nå. Fordi jeg sov gjerne med sånn nattbind og sånt nå før. Og ja, hvis jeg hadde ligget stille, så bare lå alt der og bare ventet på å liksom komme ut og bryte ut. Laget sånn blodspor etter meg. Det er liksom, der jeg går fra soverommet mitt til badet, som er bare noen få meter. Så er det sånn blodprikker bortover, og ja, jeg har kjøpt masse blod overalt, og jeg har jo blødd gjennom når jeg sover og sånt nå. Men mensen tsunami om morgenen må være det verste, spesielt når jeg gikk på skole, og jeg liksom visste at jeg kom til å stå opp med blodtsunami. Jeg mener mensen tsunami. Og jeg var sånn, ok, jeg vet at jeg kommer til å våkne opp med det, så jeg må stå opp tidlig nok til å kunne løpe til do, vaske over gulvet, og så må jeg gjerne ta en dusj, for da hadde jeg bare blod nedover beina og sånt nå. Thumbs up om dere kjenner dere igjen, kommenter under om dere har noen morsomme mensen-historier, herregud. Neste punkt er bind.
og hvor klamt det er. Jeg vet at jeg har sett masse sånne reklamer der de sier sånn, nå er det så luftig og deilig og tørt og bla bla bla. Jeg tror ikke helt på det, eller jeg har ikke prøvd da, for jeg bruker ikke bilen og sånt lenger. Jeg har ikke truselegg heller. Jeg bruker bare tamponger, så jeg slipper ever noensinne å føle den følelsen igjen. Men den klamheten, jeg brukte bare bilen i starten, når jeg hadde mensen sånn for første gang, eller de første årene og sånt nå. Og det var så klamt og ekkelt. Og noen ganger så var det sånn, ok, jeg vet at jeg skal få mensen nå snart, så da bare hadde jeg på bind i tilfelle. Og når man liksom ikke hadde mensen heller, og det bare var sånn, åh. Ja, dere, jenter, dere vet ja hva jeg prater om. Å, det er, nei, det er så ubehagelig. Ok, neste punkt da, for å være litt inn på samme tema også, er tamponger. Når det er alt for tørt, sånn, hvis du har tatt ut en tampong, og det liksom har blitt helt tørt der. Å, det er bare, åh, jeg får helt frysninger nå. Åh, altså, se, jeg har gåsehud. Det er kjempeubehagelig når man drar den ut, og det er alt for tørt. Eller setter den inn når det er alt for tørt. Neste punkt er hvis du stikker tampongen feil. Da mener jeg ikke at du stikker den inn i rumpehullet ditt. Men hvis du sitter litt feil stilling når du er på doen og sånt nå, så kan det hende at du liksom stikker den liksom inn på siden i stedet for videre opp der den skal. Så det er skikkelig ubehagelig hvis du ikke får den langt nok opp eller stikker den rett innenfor stedet da. Og så reiser du opp, og da merker du det med en gang. Et veldig lurt trikk som jeg har lært venninne mine også, når jeg var noen litt yngre, var at hvis du har satt i tampongen, så sett deg ned på kanten av doen, og så kjenner du hvordan det er å sitte, fordi du skal jo ikke merke at tampongen er inni deg. Så hvis du fikk vondt da, hvis du satt deg ned og kjente tampongen, så har du satt den i feil. Neste punkt er at man må gjøre planlegge å gå på do, og det suger liksom. Det kan være for eksempel hvis du går på skolen da, og så stikker du til friminutt og sånt nå, og så sier folk sånn, rett før de skal inn, bare, å forresten jeg må stikke på do, og så tenker du sånn, å jeg må også på do, for jeg burde bytte tampongen min også, eller at du bare tilfellig må tisse. Men så har du selvfølgelig glemt tamponger inne i klasserommet, så er det sånn, nei vent, jeg kan ikke gå på do nå, jeg må gå opp og hente tampongen først, og så kan jeg gå på do. Så det er veldig irriterende at man ikke bare kan løpe på do når som helst. Neste punkt er sånn, du trenger liksom ikke å, jeg vet ikke hvor neste tid det er, men det er det med å ha mensensmerter når man er med noen. Altså, vi nordmenn er jo veldig sånn, vi har ikke lyst til å være til bry og sånt nå, men samtidig så vet jeg at mensensmerter, legit, det er dritvondt. Vi alle jenter vet at det er dritvondt, hvorfor vi sånn sliter med skikkelig mensensmerter. Noen er heldige og faktisk ikke trenger å styre så mye med det, for å si det sånn. Men det som er dritt er hvis du er med, sånn, er med en gutt da, eller guttekompiser, eller ja, gutter generelt, og det ikke har lyst til å være dramatisk, fordi liksom innimellom så er det sånn at du har så lyst til å være ute med venner og finne på ting og liksom være glad og sånt nå, men så kommer menssmerten og bare dreper deg innvendig, og du har bare lyst til å legge deg ned på gulvet og gråte og ligge der. Men ofte har jeg vært sånn med gutter, og det er sånn, jeg har ikke lyst til å ødelegge hele dagen bare fordi jeg har mensensmerter, men jeg kan jo ikke noe for det. Og jeg har vært oppe det mange ganger der jeg er sammen med gutter, så sier jeg, jeg har kjempevondt i magen, og jeg har ikke lyst til at dette her skal liksom, jeg vil ikke overdramatisere nå, men jeg har jævlig vondt. Unnskyld liksom. Mange gutter er heldigvis kjempehyggelige og er sånn. Og selvfølgelig, og jeg er så glad for at noen faktisk forstår seg. Noen, derimot, forstår seg ikke. De aner jo ikke hvordan dette her er, så det er veldig irriterende. Og det siste punktet jeg har funnet på i dag, er når folk ikke har søppelbøtte på doen. Oh my god. Altså, så det er kjempekleint hvis folk ikke har søppelbøtte på badet sitt. Og så kanskje du er på en fest da, eller sammen med masse folk, og så står de på kjøkkenet, og så kommer du ut der og bare prøver å holde liksom tampongen inn i masse papir og late som ingenting, og bare kaste den liksom diskret opp i søppelbøtta på kjøkkenet i stedet. Så ja, det var alt jeg har å komme i dag med ulempe med mensen. Så om dere likte denne videoen her, så gi den en tommel opp. Ikke glem å abonnere på meg hvis dere ikke gjør det fra før. Hør meg på Instagram og Snapchat. Og ikke glem å legge igjen en kommentar under om dere har noen ideer om hva slags videoer jeg skal lage fremover. Det kan gjerne være flere sånn ulempevideoer. Så ja, let me know i kommentarfeltet. Og så ses vi veldig snart igjen. Ha det bra!